På Fagerborg videregående skole er det romjul, og nå er revyarbeidet for alvor kommet i gang. Øyvind, som er med på dekorgruppa, har møtt opp til sin første arbeidsdag, og dekorsjefene Peder og Selin har stor tro på alle i gruppa si. Alle her er liksom hjernen bak gruppen, og var det ikke det du pleier å si? Ja. Jeg er klar til spes. Øyvind har erfaring med snekkering fra Steinerskolen, noe han tror kommer godt med. Jeg hadde sledd på Steinerskolen og lagde sånn lysestaker og noe. Det blir ikke dumt, ass. Han er ivrig etter å komme i gang. Vi kan lage sydenbarn. Ja! Den blir jævlig porno, den barn. Hvordan skal den være sånn? Nei, det er bare en bardisk. Ens bardisk. Det er en scenerekvisitt, ikke sant? Ja, det skal være en bar. Så jeg lurer på om det bare går an å bygge den sånn og stå sånn. Det fikser vi. Øyvind kommer raskt i gang. Han skal ikke bruke lang tid på å sette opp en enkel bar. Du, kan ikke vi få noen blad til den stikksagen? Vi sparer så jævlig mye tid på det. Kan ikke vi bare kjøre ned på jernjern og sånt og kjøpe da? Men den tiden det tar å kjøpe blad til den er den det har spart på å sage vanlig. Så nettopp, men da får vi litt variasjon i stedet for bare stå og sage. Kristian, Kristian Søre. Kristian Søre, men det er bare han på. Det er så jævlig ute etter å styre, det funker jo ikke. Det er bare at det er tre planker du skal skjære, så nå skal vi dra og handle nye blader til det. Her er det. I dag har revyen leid inn en kran for å henge opp lys i gymsalen. Men kranen var større enn de hadde trodd. Jeg tror det er bare å gå rett til hjelpe. Nei, det er bare å sitte. Få høre det her. Nå er jeg vet hva. Når det hele ser som mest håpløst ut, kommer Bjerkedal. Han sluttet som teknikersjef for 3 måneder siden fordi han måtte skifte skole. Men nå er det juleferie, og Bjerkedal har bestemt seg for å hjelpe til på revyen. Det er jævla lite lurt å stå foran der nå. Jeg er glad vi må ha mye mer foran. Hele dritten kommer jo den veien, altså står der og dytter på. Stopp den! Den kommer da! Pass på taket! Jakki, pass! Jeg bare svinger den her, ikke jeg? Den tunge krana går akkurat inn gjennom døra og parkeres inn i gymsalen. Vi må jekke den opp. Ja, men det må i vater. Det går ikke lang tid før Bjerkedal igjen inntar rollen som sjef. Når krana er på plass, gjør de klart for rigging av lys. Er vi i mål nå, eller? Ok, er dere klare? Kongen er klar, alle er klare. Vi begynner nå. Det er seriøse greier, ja. I etasjen over skal Pernille og de andre skuespillerne gå igjennom lillefinalen. En sang som Pernille har hatt få problemer med inntil i dag. Etter hvert går både tekst og melodi i glemmeboka. Even gjør det han kan for å få Pernille til å huske. Der, men jeg endelig finner frem til den tonen, men nå husker jeg ikke resten, for meg greier at jeg skal gå ned der, men skal synge normalt resten. Men jeg er så vant til å synge unormalt, så jeg klarer ikke å synge normalt. Og så husker jeg aldri teksten. Men det ordner seg sikkert. Men det gjør ikke det. Til glede for dekorsjef Selin er Øyvind tilbake med splitter nye sagblad. Nå skal de 3 plankene endelig skjæres. For Guds skyld, det er en skrutrekker her.
Har du sett en skrutrekker? Masse tid har gått med til å kjøpe sagblad. Da er det ergerlig at man mangler det som skal til for å feste dem. Vi tar en skrutrekker. Jævling! Tror du ikke jeg nesten klarte, eller? Nå sitter den! Nei! Nei! Nå skal vi kjøpe skrutrekker. Fordi det var ikke noen skrutrekker som vi kunne sette på sagbladet med. Nei, men du får de opp dit! Du får de opp dit, og så bare sånn derfra og dit! Krana som de har leid inn tåler kun 120 kilo. Da blir det ikke lett å få løftet de tunge lampene over på bommene. De veier 60 kilo. Koster 110 000 kroner. Vi må ha en person som ikke veier en dritt og som kan løfte 60 kilo. Jeg veier ikke. Nei, du kan ikke løfte 60 kilo. Jeg kan være med opp. Jeg har noen annen som kan løfte 60 kilo. Bjerkedal og de andre teknikerne tar sjansen på å belaste krana med 200 kilo. 80 kilo mer enn anbefalt. Vi har den på den greia der og tau som sikrer i tillegg. Ja, men dette blir et helvete. Dette blir seriøst for jævlig. Nei, jeg er ikke helt kjøst. Det er pent, ass. Nei, vent da, vent da. Vent da. Det er glinsa. Få den troppen. Glinsa ikke der. Der, da. Opp, opp, opp! Nei, vet du, det er helvete. Nå ser det så jævla kult ut her. Jan har koreografert en dans til lillefinalen. Det gjør det enda vanskeligere for Pernille å få til sangen. For nå skal hun danse samtidig. Pernille imponerer ikke instruktørene med sin opptreden. For å få Pernille og de andre skuespillerne til å skjerpe seg, har instruktørene invitert et prøvepublikum. Unnskyld! Siden Øyvind startet med byggingen av baren, har det gått flere timer. Vi skal ha skrutrekkeren. Når verktøyet endelig er på plass, kan han vise hva han duger til som snekker. Sånn, nå er den fin. Der! Sånn. Okay. Det er litt smart, ja. Nå kan vi begynne her. Hva skal du ha den? Sånn, cirka. Det må være jævlig skrått. Sånn, se her, skal vi se. Sitter den her sånn. Åh! Det ble helt perfekt, jo. Det er den perfekt, men den er litt skjev. Ja, men det gjør ikke noe. Det er bare fett. Du skal ikke stå noe på disken. Bardisken var jeg... Nå er den der helt perfekt. Ja, nå er vi i gang med barn, da. Nå er vi i boks. Nå er vi i hvert fall i gang med å få det i boks. Det er ikke så mye, det går bare fort nå, for nå er det harde vanskelig for hun har gjort. Det er å skaffe utstyret. Han sier han skal gjøre alt mulig rart, du får ikke til en dritt. Mens dekorsjef Peder fortviler, tar teknikersjef Bjerkedal en velfortjent pause.
I mellomtiden skal de andre teknikerne få liften ut av gymsalen. Ja, snakk. Nei, jeg må komme hjem nå. Ja, så. Kom igjen. Det gikk greit å få krana inn i gymsalen, men ut blir det verre. Simmer! Revysjef Nikolai Simmer har lånt foreldrenes bil for å få fart på sakene. En, to, tre! Kjør! Ikke ditt nå, ditt ned! Timmer! Det var litt for langt, Susann. Sånn, kjør igjen! Kjør! Da! Nei! Jeg herper jo bilen helt, da. Gjør du det? Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Det lukter så svidd og jævlig her. Men det problemet er jo ikke at bilen til Simmer ikke holder. Problemet er at den her er for høy. Og hvordan i helvete får ned den? Men dere må dytte ned, ikke sant? Oi! Ja, du ser jo at det ikke går. Hvordan fikk du den inn nå? Det var ikke brekk, det var ikke tilhengerfeste på. Det er en kostbar kran de har leid. For å slippe å betale mer enn ett døgns leie, må de få den ut. Nei, jeg har jo bare ingen sjans, ass. At det skal være så jævlig vanskelig, ass. Det må ikke være så high-tech, et. Så er jeg ukomstent. Niki, ser du hva han heter? Inger. Det er flere som kommer, da. Steiner. André. André. Nå er det like før prøvepublikummet skal komme. Bli seriøst, Reger nå. Det er viktig. Nå del blir litt nervøse. Hele poenget. Ja. Jeg synes... Det er noen når det er publikum, og det er noe som på en måte... Nå kommer folk for å sjekke om det er bra nok. Da blir man sånn... Sånn blir man da. Det virker som Andreas og Martin har fått den effekten de ønsket. Nervene har kommet hos Pernille, og forhåpentligvis kommer også konsentrasjonen. Jeg bare prøver å lage veldig sånn seriøs preg på tingene her. Sånn at for eksempel Pernille blir litt nervøs. Det var bare godt da. For det er bare hyggelig når vi kjører gjennom. Nå er det litt sånn fremmede folk og... Nå, det ser jo veldig sånn ordentlig ut da. Sånn skjemaer og penner og sånn. Så jeg håper at de skuespillerne føler at de må vise seg litt nå. Det er godt da. Det er en sånn slapp dag. Faen jævla drittspikker. Det er hammeren som er så jævlig liten. Han har ordentlig hammer. Den her skal bare ned der. Det spiller ingen rolle akkurat hvor her den er. Vi måler den andre etter den her. Den gikk jo ikke gjennom engang, ja. Øyvind har endelig det verktøyet han trenger. Den kommer jo faen meg ikke gjennom, jo. Nå står det kun på snekkeferdighetene for å få det i boks. Dekorsjef Selin begynner å tvile på Øyvinds ferdigheter med hammeren. Det er ikke så solid, da. Ja, men det holder. Ja, gjør det. Det der er baksiden, så det spiller ingen rolle om den ser jævlig ut. For det er ingen som ser revyens bakside. Ja, men det skal holde 9 forestillinger. Ja, ja. Nå må jeg se her hvor den spikeren skal. Se da. Ja, pass her. De knekker jo som faen i klossen her, jo. Vi må ha sånne andre. Gått og har forstått at ingenting vil bli som før. Pernille har tidspress for å få tekst og dans til å sitte. Tenk hvor bra allting var da. For en magi, full fart på ski. Nasjon til å spire. Hva var sånn til å spire? For tenk hvor bra allting var da. Problemet er at jeg klarer aldri å huske stemmen min og sånt samtidig dansen. For tenk hvor bra
For tenk hvor bra, jeg husker ikke teksten. For tenk hvor bra at ting var da, hvis en lille hamme driver. For energi, full fart på ski, nasjon til å spire. Nører, skien til å spire eller flire. Til å spire. De drømmer nå at folket får et nytt OL-94. Men problemet er at hvis jeg står stille, så kan jeg huske stemmen. Og hvis jeg ikke synger, så kan jeg huske dansen. Men danser jeg, så husker jeg ikke sangen, og synger jeg, så husker jeg ikke dansen. Men hvis jeg smiler, så tror jeg det går greit. Barn er ferdig, men det er ikke Øyvind. Dekorsjef Peder er irritert. Han sa han skulle male en barn brun, og det har han ikke gjort enda, så jeg blir litt irritert. Han sier han skal gjøre ting hele tiden, og så gjør han aldri noe ut av det. Der har du hørt deg på mobilen min. Har du malet en barn brun da? Har vi noen malepensler, eller? Ja, jeg kjøpte en sånn rull. Vi har jo sånn annen dritt. Vi har denne her. Øyvind kommer raskt i gang med malingen for å blygjøre Peder. Så raskt at han glemmer å dekke til gulvet. Pass på akkurat ting går i bakken. Ja, da gikk det litt i bakken, det dritt fyrer til. Etter hvert blir det en del malingssøl og søl i malingen. Hvem var det som slapp det opp i den malingen nå? Ja, det var nok deg selv. Det var jævlig lurt da. Men nå skal vi ikke bruke den malingen mer, så det springer rolle. Utenfor er teknikergjengen bekymret for at krana kan ha fått for hard medfart. Nei, den der lever enda, gitt. Nå har vi fucka vateren nå. Herpa helt dritten helt. Den er fortsatt ikke ute, og den må leveres tilbake. Ok, det som er nøkken her, hvis vi klarer å få den jævla kurven, da hadde vi klart det. Ja, faktisk. Ikke å skru, vi kan bare skru fra noen dritt med å bære ut del for del da, i stedet. Ja, kom igjen! Tålmodigheten er i ferd med å ta slutt. Krana skal ut, koste hva det koste vil. Kjør da! Oi, ja, det kjør! Nye planken! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Nei, nei, nei! I bakken! Nei, ikke bakken! Kjør! Ja, nå, kom igjen! Kjør! I musikksalen gjøres det klart til visning av forestillingen med testpublikum. Nå er det alvor. Blant prøvepublikummet er det også et ekspertpanel med mye revyerfaring. Helvete! Det er bare hydraulikken som har kortsluttet litt. Ja, vi fikk ikke noe lyst, men jeg helper å holde gymsalen og holde bilen min og holde... Nå gjenstår det å se om kranen har tålt den tøffe behandlingen og fungerer som den skal. Ikke mye frese enn det er likende her nå, altså. Hva skjer hvis den ikke funker, da? Nei, da har vi dritt på oss. Det var det, altså. Fy faen, det er kjipt om det her på. Hvor mye koster en sånn lift, da? Skulle du ha ødelagt, så har vi ikke galt. Ja, prøver du å kjøre, løp, jeg. Nå er det utover, da. Nå sjekker du om det er videre. Ja, innover. Innover, utover. Ja! Ta den enda lenger oppover, så ser vi om den her horisonteringsdritten funker. Ja, gjør det. Ta den oppover. Oppover. Ja, nei, da se på vogna om den vipper. Ja, den vipper, den vipper. Vipper den? Ja, den vipper. Ja! Den vipper glimrende. Åh! Det var jævlig digg, ass. Med et
kritisk publikum må konsentrasjonen være på topp. Noe som preger både Pernille og de andre skuespillerne. Men etter hvert har Pernille kontroll på både dans og tekst, og slipper seg løs til glede for publikum og Andreas. Forbedres, det blir jo aldri bra nok. Det er sånn det er med artistlivet. Åh, litt her! Ja, men sånn scenemessig så er det alltid ting som er bedre. Det strutter aldri. Det er alltid ting som kan forandres på. Og da er det viktig at vi utnytter en... Det er greit, det er 6 dager enn sånn nå, at vi utnytter 6 dager på å få det bedre. Jeg vil ikke si at jeg er fornøyd inntil vi er ferdig med premiere. Fordi at vi kan ikke si oss fornøyde nå, fordi at vi må jobbe mot en sekser så lenge det er tid å jobbe på. En som ikke får sekser er Øyvind. Barn er ferdig, men han har glemt det viktigste. Fordi det er liksom, de skal male en barn brun, sant? Så har de bare lagt alle penslene og malingene, alt bare stå. Så det er ødelagt, liksom vi kjøpte masse nye pensler og sånne ganger, så alt er bare ødelagt, så litt irritert på denne listen, altså. Pass bare ikke få det her på. Etter å ha fått kjeft, tar Øyvind ansvar og rydder opp. Han er jævlig våken hjemme. Hva var det du driver med? Jeg tar ut vannet fra disse her. Hvorfor gjør du på veggen, da? Fordi det er det jeg synes du kan gjøre. En. Øyvinds arbeidsdag er over. I morgen er det en ny dag på dekorgruppa. I mellomtiden får vi håpe at det ikke renner over for dekorsjef Peder. Jeg var da verket inn for den dagen jeg ble sint og fant ut at okay, nå gidder jeg ikke å være her og masse lenger. Kan det bli ordentlig selv? Det ble det ikke.